Leksjon 1. Observere endringer. Det er interessant å tenke på oppførselen til mennesker som har levd gjennom denne perioden. Absolutt. Endringene har virket så betydelige opp gjennom årene. Hva slags endringer tror du har påvirket folks atferd mest? Jeg tror teknologiske fremskritt har spilt en stor rolle i å forme hvordan vi samhandler. Det er et godt poeng. Sosiale medier har endret kommunikasjonsstilene våre. Høyere. Folk er mer tilkoblet, men noen ganger føles det mindre personlig. Nøyaktig. Det er et tveegget sverd. Hvordan tror du dette påvirker relasjoner? Jeg tror det kan skape misforståelser, men også skape nye forbindelser. Ja, alt handler om å finne en balanse mellom online og ansikt-til-ansikt-interaksjoner. Leksjon 2. Pakking for eventyr. Ikke glem å pakke tursko, solkrem, insektmiddel og et førstehjelpsutstyr. Absolutt. Disse er nødvendigheter for en trygg og hyggelig tur. Hva mer tror du vi trenger på turen? Kanskje litt snacks og rikelig med vann for å holde seg hydrert. Flott idé. Energibarer er alltid et godt alternativ. Ja, og vi bør også ta med kart eller laste ned noen turapper. Det er smart. Det er lett å gå seg vill uten en skikkelig guide. Definitivt. Jeg gleder meg til å utforske stiene og nyte naturen. Jeg også. Det kommer til å bli et eventyr å huske. Leksjon 3. Lage mat sammen. Det er en god plan. Jeg begynner med å surre løk og hvitløk. Høres perfekt ut. Disse smakene vil virkelig forbedre retten. Etter det kan jeg tilsette tomatene og la dem surre. Stor. Skal vi krydre den mens den koker? Ja, og legge til noen urter vil gjøre den enda mer smakfull. Hvilke urter synes du vi bør bruke? Basilikum og oregano vil fungere godt sammen. Jeg elsker de. Det vil få måltidet til å lukte fantastisk også. Jeg gleder meg til å smake den når alt er klart. Leksjon 4. Reiseplaner. Hvor lenge blir du? Bare for en uke, så hjem igjen. Det høres fint ut. En uke er god tid til å slappe av. Nøyaktig. Jeg vil utforske så mye jeg kan i løpet av den tiden. Har du planlagt en bestemt reiserute? Jeg har noen steder i tankene, men jeg er også åpen for forslag. Det er den beste måten å reise på. Å utforske spontant kan føre til store eventyr. Absolutt. Jeg elsker å oppdage skjulte perler underveis. Det blir garantert en spennende tur. Leksjon 5. Hold deg motivert. Hvordan holder du deg motivert til å gå på treningsstudio hver dag? Jeg finner en treningskamerat, og vi holder hverandre ansvarlige. Det er en smart strategi. Å ha støtte gjør en stor forskjell.
Definitivt. Det er morsommere å trene sammen. Har du en fast timeplan for treningsøktene dine? Ja, vi møtes vanligvis om morgenen for å starte dagen riktig. Det er en fin måte å holde seg energisk på. Hvilken type trening gjør du? Vi blander det opp med kondisjonstrening og styrketrening for å holde ting interessant. Høres ut som en solid plan. Jeg må kanskje bli med dere begge en gang. Leksjon 6. Romtilgjengelighet. Ja, vi har et rom for deg. Fantastisk. Vi ser frem til oppholdet. Hvilke fasiliteter tilbyr du? Vi har basseng, treningsstudio og gratis frokost inkludert. Det høres fantastisk ut. Er bassenget åpent hele året? Ja, det er det. Den er oppvarmet, så du kan nyte den selv om vinteren. Perfekt. Jeg elsker å svømme. Hva med treningsstudioet? Treningsstudioet er godt utstyrt med alle de nyeste maskinene. Det er flott. Jeg vil definitivt holde tritt med treningene mine. Absolutt. Du kan også utforske nærliggende turstier. Leksjon 7. Anastasia og den russiske revolusjon. Historien om Anastasia og den russiske revolusjon er så fascinerende. Ja, det 20. århundre brakte mange endringer i Russland. Det gjorde det. Anastasias historie er en blanding av mystikk og tragedie. Nøyaktig. Hva tror du var de største konsekvensene av revolusjon? Monarkiets fall var et stort skifte i maktdynamikken. Høyre. Det endret livene til mange mennesker, inkludert kongefamilien. Jeg lurer på hvordan Anastasias liv ville vært annerledes uten revolusjon. Det er spennende å tenke på. Hun ble født inn i et slikt privilegium. Ja, og så endret alt seg så dramatisk. Leksjon 8. Tur til Bali. Jeg var nylig på en tur til Bali forrige måned. Det høres fantastisk ut. Bali har så interessante steder å utforske. Det gjør det virkelig. Strendene og templene var helt fantastiske. Besøkte du noen spesifikke templer? Ja, jeg besøkte Uluwatu tempel. Utsikten derfra var fantastisk. Jeg har hørt solnedgangen er spektakulær. Det er de virkelig. Fargene på himmelen var utrolige. Hva annet likte du med Bali? Det lokale kjøkkenet var deilig. Jeg prøvde så mange nye retter. Leksjon 9. Spille piano. Spiller du piano? Ja, det gjør jeg. Det er en av mine favoritthobbyer. Kjempebra. Opptrer du i noen band eller solo? Jeg spiller mest solo, men jeg har blitt med i noen små ensembler. Det høres gøy ut. Hva slags musikk liker du å spille? Jeg elsker klassisk musikk, men jeg liker også jazz. Jazz på piano må være virkelig uttrykksfull.
Det er det. Improvisasjonen gir så mye karakter til musikken. Jeg vil gjerne høre deg spille en gang. Leksjon 10, en personlig historie. Det er en historie jeg ikke har lest i en bok eller lært i et klasserom. Virkelig? Hva mener du? Jeg så det og levde det, akkurat som mange av dere. Det høres spennende ut. Hva handlet opplevelsen om? Det handlet om å overvinne utfordringer, oppdage motstandskraft. Den typen historier er ofte de mest virkningsfulle. Nøyaktig. De lærer oss leksjoner vi ikke kan lære av bare å studere. Jeg er helt enig. Erfaringer fra det virkelige liv former hvem vi er. Ja, og de inspirerer ofte andre også. Leksjon 11, fotografi lidenskap. Et kamera kan fortsatt ta vakre bilder, selv med et enkelt oppsett. Det er så sant. Det handler om perspektivet og øyeblikket. Nøyaktig. Hva liker du best å fotografere? Jeg elsker å fange naturen og oppriktige øyeblikk av mennesker. Det er flotte fag. De forteller så rike historier. Ja. Hvert bilde kan fremkalle forskjellige følelser. Har du et favorittbilde du nylig har tatt? Det gjør jeg. Det er et bilde av en solnedgang over fjellene. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se den en gang. Leksjon 12, bestilling av billetter. La oss planlegge for 2 visninger, en om morgenen og en annen sendt på ettermiddagen. Det høres fantastisk ut. La oss bestille billetter til ettermiddagen da. God idé. Det vil gi oss tid til å utforske før forestillingen. Nøyaktig. Vi kan ta lunsj i nærheten også. Har du en bestemt restaurant i tankene? Jeg har hørt gode ting om det italienske stedet rundt hjørnet. Perfekt. Jeg elsker italiensk mat. Hva er favorittretten din? Jeg kan ikke motstå en god lasagne. Hva med deg? Jeg er en fan av spaghetti carbonara. Det er så rikt og deilig. Leksjon 13, kloke avgjørelser. La oss få det da. Bedre å være trygg, ikke sant? Jeg synes det er en klok avgjørelse. Nøyaktig. Det er alltid godt å forberede seg på det uventede. Hva synes du vi bør prioritere på turen vår? Jeg tror vi bør fokusere på å pakke det nødvendige først. Avtalt. På den måten vil vi ikke glemme noe viktig. Bør vi også lage en sjekkliste for å holde oversikt? Ja. Det vil definitivt hjelpe oss med å holde oss organisert. La oss gå da. Det blir gøy å forberede seg sammen. Leksjon 14, New Zealand scorer. Visste du at New Zealand scorer også er kjent for sin deilige frukt? Ja. Jeg har hørt at kiwiene og eplene deres er eksepsjonelle. Nøyaktig. Klimaet der er perfekt for dyrking av en rekke frukter.
Jeg vil gjerne besøke disse gårdene en dag. Det ville vært fantastisk å se frukthagene personlig. Og å smake frisk frukt rett fra treet høres herlig ut. Definitivt. Har du en favorittfrukt fra New Zealand? Jeg tror jeg ville elsket deres kirsebær. Jeg har hørt at de er søte og saftige. Det er de virkelig. La oss planlegge en tur dit en dag. Leksjon 15. Presidentens ambisjoner. Du vet, det er fascinerende hvordan en figur kan være så kjent utenfor Texas. Absolutt. Det får deg til å lure på hvorfor så mange ville at han skulle stille som president i 2000. Høyre? Det ser ut til at til og med folk fra andre stater så noe spesielt i ham. Kanskje var det hans karisma eller hans politikk som fikk gjenklang hos offentligheten. Nøyaktig. Det er interessant hvordan en personlighet kan overskride regionale grenser. Tror du hans bakgrunn spilte en rolle i den appellen? Definitivt. Hans erfaringer formet hans visjon og gjorde ham relatert til mange. Og er det ikke spennende hvordan mediedekning kan forsterke slike tall? Sikkert. Media kan skape en fortelling som påvirker offentlig oppfatning betydelig. Leksjon 16. Grønne initiativ. Jeg tror å støtte organisasjoner som planter trær virkelig kan gjøre en forskjell. Det er et godt poeng. Trær spiller en så avgjørende rolle i miljøet vårt. Det gjør de. Ikke bare gir de oksygen, men de bidrar også til å bekjempe klimaendringer. Nøyaktig. I tillegg skaper de habitater for utallige arter. Og la oss ikke glemme hvordan de forbedrer skjønnheten i lokalsamfunnene våre. Absolutt. Det er som å gi tilbake til naturen mens vi forbedrer omgivelsene våre. Tror du folk blir mer oppmerksomme på dette problemet? Jeg håper det. Bevissthet er det første skrittet mot å gjøre en positiv endring. Det er inspirerende å se enkeltpersoner og grupper ta grep for en grønnere fremtid. Leksjon 17. Prosjektledelse. Vi må virkelig følge opp alt. Det er avgjørende for prosjektets suksess. Ja, jeg er helt enig. God kommunikasjon er nøkkelen til å unngå misforståelser. Og vi har ikke råd til noen forsinkelser. Hvert skritt teller for å overholde fristen vår. Nøyaktig. Det er viktig å holde seg på sporet, spesielt med så mange bevegelige deler. Har du sjekket med teamet om deres fremgang? Ikke ennå, men jeg planlegger å gjøre det senere i dag for å sikre at alle er på linje. Det høres bra ut. Det er viktig at vi holder alle informert og motivert. Absolutt. Teammoralen kan virkelig påvirke produktiviteten. La oss sørge for at vi opprettholder momentumet mens vi går fremover. Leksjon 18. Sosial etikette. Det er interessant hvordan det å være høflig virkelig kan endre sosial dynamikk. Det er sant. En høflig person unngår ofte å irritere andre, spesielt i offentlige rom. Nøyaktig. Små ting, som å ikke spille musikk for høyt, kommer langt.
Ja, det viser hensyn til de rundt deg. Å være bevisst på omgivelsene dine er en del av å være respektfull. Absolutt. Det handler om å skape et hyggelig miljø for alle. Tror du folk blir mindre bevisste på sosial etikette i disse dager? Noen ganger føles det slik, men jeg tror mange fortsatt verdsetter høflighet. Det er et godt poeng. Vennlighet kan virkelig gjøre en forskjell i interaksjoner. Leksjon 19, hjemkomst. Hun er alltid glad for å komme hjem til Wales, hvor vennene hennes er. Det høres deilig ut. Det er noe spesielt med å vende tilbake til kjente steder. Absolutt. Det er trøstende å være omgitt av venner og familie. Og er det ikke flott å få kontakt med sine kjære igjen etter å ha vært borte? Ja. Disse øyeblikkene skaper varige minner og styrkebånd. I tillegg er det hyggelig å dele historier og erfaringer fra tiden du er borte. Nøyaktig. Det er som å ta igjen hverandres liv. Og å være i et støttende miljø kan være så forfriskende. Definitivt. Det er viktig å ha et sted hvor du føler deg hjemme. Leksjon 20, gjestfrihet. Vi ønsker at hver gjest skal ha et komfortabelt opphold hos oss. Det er et så viktig aspekt ved gjestfrihet. Komfort er nøkkelen. Absolutt. Det utgjør en enorm forskjell i den totale opplevelsen. I tillegg oppmuntrer en innbydende atmosfære gjestene til å komme tilbake. Nøyaktig. Alt handler om å skape en minneverdig opplevelse. Tror du små bevegelser kan øke komforten? Definitivt. Små ting som nye håndklær eller en varm velkomst kommer langt. Ja. Det er de gjennomtenkte detaljene gjestene setter mest pris på. Å sikre at alle føler seg verdsatt er viktig i gjestfrihetsbransjen. Leksjon 21, reiseanbefalinger. Det er så mange attraksjoner, det er overveldende. Jeg vet. Finnes det noen anbefalte overnattingssteder i dette området? Ja, definitivt. Jeg har hørt gode ting om noen få lokale hoteller. Det er godt å vite. Komfortable overnattingssteder kan forbedre reiseopplevelsen. Nøyaktig. Det er fint å ha et koselig sted å komme tilbake etter å ha utforsket. Og å være nær attraksjoner gjør det enda bedre. Ja. Bekvemmelighet er nøkkelen når du er på reise. Så, foretrekker du hotell eller ferieleie når du reiser? Jeg lener meg vanligvis til ferieleie for en høymyr følelse. Leksjon 22, rimelig bolig. Jeg fant et sted for $300 i måneden, og verktøy er inkludert. Det høres ut som en utrolig deal. Hvordan fant du det? Jeg så en annonse på nettet og bestemte meg for å ringe før 6, slik de foreslo. Smart trekk. Det er alltid lurt å handle raskt når du finner noe rimelig. Definitivt. Jeg ble overrasket over hvor mange alternativer som er der ute.
Det er hyggelig å se at det fortsatt er budsjettvennlige valg tilgjengelig. Høyere. Spesielt i dagens marked, hvor prisene kan være så høye. Planlegger du å besøke stedet snart? Ja, jeg vil sjekke det ut og se om det dekker mine behov. Leksjon 23, olympisk arv. Ble ikke den olympiske bevegelsen grunnlagt for noen tiår siden? Ja, det var det. Det er imidlertid ikke klart om IOC følger grunnleggerens opprinnelige plan. Det er et interessant poeng. Sine ser ut til å ha utviklet seg over tid. Absolutt. Fokuset har endret seg på måter som man kanskje ikke er enig i. Tror du endringene har vært fordelaktige for spillene? Det er vanskelig å si. Noen aspekter er absolutt mer kommersialisert nå. Ekte. Det er en balanse som må opprettholdes mellom sport og næringsliv. Nøyaktig. Å bevare ånden i spillene er avgjørende for deres integritet. Det blir interessant å se hvordan bevegelsen fortsetter å utvikle seg i fremtiden. Leksjon 24, bekvemmelighetstips. Ja, jeg har noen gode tips for enkelhets skyld. Det er ganske praktisk. Det er flott å høre. Hvorfor trenger du noen tips? Jeg leter alltid etter måter å gjøre daglige oppgaver enklere og mer effektive. Det gir mening. Små justeringer kan spare mye tid. Nøyaktig. Jeg opplever at planlegging fremover virkelig bidrar til å effektivisere dagen min. Absolutt. Har du spesifikke rutiner du følger? Det gjør jeg. Morgener er avgjørende, så jeg forbereder alt kvelden før. Det er en smart tilnærming. Det setter en positiv tone for resten av dagen. Ja, og det gir meg mer tid til andre aktiviteter jeg liker. Leksjon 25, sportsutfordringer. Han fikk mange baner kastet i løpet av sesongen. Det høres ut som han møtte litt av en utfordring. Hvordan taklet han det? Til tross for at han ble hånet av både fans og spillere, beholdt han roen. Det er imponerende. Å holde fokus under press er ingen enkel prestasjon. Absolutt. Hans besluttsomhet skinte virkelig gjennom den sesongen. Oppnådde han noen bemerkelsesverdige suksesser til tross for vanskelighetene? Ja, han hadde en bemerkelsesverdig sesong og beviste at kritikerne tok feil. Det er inspirerende. Det viser motstandskraft i møte med motgang. Nøyaktig. Det er en påminnelse om at hardt arbeid kan føre til suksess. Leksjon 26, forstå forskjeller. Fordommer stammer ofte fra omstendighetene rundt vår fødsel, ikke sant? Ja, og noen ganger stikker forskjellene våre så dypt at det skaper splittelse. Det er uheldig, spesielt når vi deler samme kontinent. Absolutt. Det får deg til å lure på hvordan vi kan bygge bro over disse gapene. Utdanning og åpen dialog er avgjørende for å forstå hverandre. Sikkert. Empati spiller en stor rolle i å bryte ned barrierer. Har du lagt merke til noen initiativer rettet mot å fremme inkludering?
Ja, det er flere programmer som fokuserer på å fremme mangfold og aksept. Det er oppmuntrende. Det er et skritt mot et mer samlet samfunn. Leksjon 27, dagligvarepreferanser. Det skal jeg huske på. Har du en favoritt dagligvarebutikk? Ja, jeg liker veldig godt å handle på det lokale økologiske markedet. Det høres fint ut. Hva liker du best med den? Jeg setter pris på ferske råvarer og variasjonen av lokale produkter. Det er alltid et pluss. Å støtte lokale bønder er også viktig. Definitivt. Det føles godt å vite hvor maten min kommer fra. Har du prøvd noen nye oppskrifter med ingrediensene du kjøper der? Ja. Jeg har eksperimentert med forskjellige frukter og grønnsaker. Det høres gøy ut. Å lage mat med ferske ingredienser kan være så givende. Leksjon 28, økonomisk innvirkning. Med høy arbeidsledighet, vil lokalbefolkningen virkelig ha nytte av nye jobber? Svaret ser ut til å være både ja og nei, avhengig av ulike faktorer. Det er interessant. Hvilke faktorer påvirker dette resultatet? Vel, hvilke typer jobber som skapes og deres tilgjengelighet spiller en stor rolle. Absolutt. Hvis jobbene ikke passer for lokalbefolkningen, hjelper det lite. Nøyaktig. I tillegg er opplæring og utdanning avgjørende for langsiktige fordeler. Så det handler ikke bare om å skape arbeidsplasser, men også å sikre at de er bærekraftige. Ja, og sørge for at lokalsamfunn er involvert i prosessen. Det høres ut som en balansert tilnærming til økonomisk utvikling. Leksjon 29, publiseringseffektivitet. Det er fascinerende hvor langt teknologien har kommet i publisering. Ja, og det lar oss publisere papiret raskere og billigere. Nøyaktig. Det er utrolig å tenke på effektiviteten vi har nå. Den ukentlige utsendelsen og tidene har begge tilpasset seg denne endringen. Absolutt. Det handler om å holde tritt med den fartsfylte verden vi lever i. Har du lagt merke til hvordan digitale plattformer har endret måten vi leser på? Ja. E-lesere og nettartikler gjør informasjon så tilgjengelig. Det er imidlertid et tveegget sverd. Kvalitet kan noen ganger lide. Ekte. Å balansere hastighet og kvalitet er avgjørende i forlagsbransjen. Leksjon 30, transporttidspunkt. Busser kommer vanligvis hvert 10–15 minutt, avhengig av ruten. Det er ganske praktisk. Går de i tide hele dagen? Det avhenger av tidspunktet på dagen, men generelt holder de en god tidsplan. Det er betryggende. Jeg hater å vente i lange perioder på bussholdeplassen. Jeg også. Det er fint å vite at du ikke vil sitte fast og vente i evigheter. Er det noen spesielle ruter du finner mer pålitelige? Hovedrutene har en tendens til å være mer konsistente, spesielt i rushtiden. Godt å vite. Jeg skal sørge for å holde meg til dem når jeg reiser. Ja,
Planlegging av reisen kan utgjøre hele forskjellen. Leksjon 31. Å lære nye ferdigheter. Jeg bestemte meg for å prøve det og lære noe nytt i år. Det er spennende. Tar du kurs, eller lærer du på egen hånd? Jeg foretrekker å ta kurs fordi jeg synes det er mer strukturert. Det gir mening. Å ha en lærer kan bidra til å avklare ting raskt. Nøyaktig. I tillegg holder å samhandle med andre meg motivert. Jeg er enig. Noen ganger kan gruppeaktiviteter gjøre læring morsommere. Hva med deg? Hvordan foretrekker du å lære? Jeg lærer vanligvis på egen hånd ved å bruke nettressurser og videoer. Det er også en flott tilnærming. Det gir mulighet for fleksibilitet i timeplanen din. Leksjon 32. Gratis tjenester. Nei, du vil ikke bli belastet for erstatningen. Det er utfyllende. Det er flott å høre. Det er alltid hyggelig når bedrifter tilbyr gratis tjenester. Absolutt. Det viser at de bryr seg om kundetilfredshet. Ja, og det kan virkelig bygge lojalitet blant kundene. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse når noe måtte skiftes ut? Heldigvis, nei. Men jeg har hørt historier der selskaper belastet ekstra. Det kan være frustrerende. Det er forfriskende når et selskap tar ansvar. Nøyaktig. Det gjør det mer sannsynlig at jeg kommer tilbake til steder som behandler kunder godt. Helt. God service kan utgjøre hele forskjellen i vår opplevelse. Leksjon 33. Utleiealternativer. Vi bør utforske tilgjengelige utleiesteder i ønsket område. Ja, det høres ut som en plan. Bør vi bestille direkte eller gjennom et byrå? Bestilling gjennom et byrå kan noen ganger gi bedre alternativer. Det er sant. De har ofte tilgang til oppføringer som ikke er online. Nøyaktig. I tillegg kan de hjelpe med spørsmål eller bekymringer. Mener du det er verdt den ekstra kostnaden? Det kan være det, spesielt hvis det sparer deg for tid og problemer. Jeg ser poenget ditt. Å ha noen til å håndtere detaljene kan være en lettelse. Definitivt. La oss veie alternativene våre før vi tar en avgjørelse. Leksjon 34. Tom forespørsel. Jeg synes vi bør brainstorme hva vi trenger til prosjektet vårt. Det er en god idé. Hva synes du er viktigst? Jeg mener vi bør starte med å skissere hovedmålene våre. Ja. Å ha klare mål vil styre vår innsats. Og så kan vi bryte ned oppgaver for å gjøre det håndterbart. Nøyaktig. Det er lettere å takle mindre oppgaver enn et stort prosjekt. Bør vi tildele tidsfrister for hver oppgave? Det høres fornuftig ut. Det vil bidra til å holde oss på sporet. Perfekt. La oss komme i gang med planen vår. Leksjon 35. Art Supply Adventure. Jeg er begeistret for denne utflukten i kunstbutikken. Det blir en morsom og produktiv dag.
Jeg også. Jeg gleder meg til å se alle forsyningene vi kan finne. Har du et spesifikt prosjekt i tankene for dine nye materialer? Ja. Jeg planlegger å starte et maleri som jeg har tenkt på. Det høres fantastisk ut. Hvilke farger tenker du å bruke? Jeg blir tiltrukket av livlige farger, de gir virkelig liv til kunst. Jeg er enig. Lyse farger kan gi så mye energi til et stykke. Nøyaktig. Jeg håper også å finne noen unike børster i butikken. Det ville vært flott. Ulike verktøy kan virkelig endre teknikken din.